Ja, jeg tenkte det. Men vi kan prate med hun dansken, så kan du spørre om det. Hun er samisk, han er dansk. Ja, ja. Men jeg sier det, du vet hva jeg mener. Ja, ja. Jeg skal ta og si det. Se, hun kan komme her og fylle den av kassa, vet du. Ja, den der. Ja, hun har ansikt. Ja, ok. Ja, han tar de tre dager inn i morgen. Sammen med oss, så skal hun ned tre sekter til. Ja, ok. Jeg skal se til henne.
par gånger upp den backen där hytte. Thank you.
Hvad er der? Det var sgu særligt. Okay. Hvor er det dyrsjovt? Hæ? Hvor er det dyrsjovt? Jeg har først været på Sande, og så tog jeg runden ud til Damnalen. Var det noget spids? Nej, jeg bare lukker. Okay. Jeg bare lukker langt, så jeg har set den. Ah, okay. Thank you.
Komm mal lieber, komm mal lieber. Komm mal rüber. Komm mal rüber. Komm mal rüber. Rest of all.
fan.